folkens! Velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag skal vi ha en ny slik drømmevideo som jeg hadde for 2-3 uker siden. 3 uker siden tror jeg det er. Jeg husker ikke helt. Jo, det kan være 3 uker siden. Den smalt rett i værs, og dere liket som bare det. Så det virket som dere likte den videoen der. Hvis dere liker sånne drømmevideoer, så bare like, så ser jeg det på likesa deres. Uansett, i dag skal jeg fortelle om en drøm som jeg hadde for veldig, veldig lenge siden den her også. Den er ganske gammel, men samtidig mye nyere enn den forrige drømmen jeg hadde da. Den her foregikk i leiligheten her. Har du noen gang opplevd å ha sånn drøm der du våkner på en måte? Du våkner til, men du drømmer fortsatt, så du kan liksom se rundt i rommet ditt, og når du ser rundt i rommet ditt, så vil det altså kunne være andre gjenstander der, som egentlig ikke er der i virkeligheten. Det er sånn spacet ut av opplevelse. Det heter noe spesielt. Skal vi faen meg google, og så skal vi se hva det heter. Da jeg googlet litt, så jeg finner ut hva det heter. Det heter selvfølgelig søvnparalyse. Det er det jeg snakker om. Det står her, i drømmesøvn kan vi normalt ikke røre oss, drømmer kan være voldsomme, og forskerne mener normale lammelser av viljestyrte muskler er det for å beskytte oss mot å leve ut drømmene, ikke sant? Når vi våkner skal lammelsen være over, men hos noen kan det vedvare sekunder eller minutter, en skremmende, men vanlig og ufarlig opplevelse. Det er da altså søvnparalyse. Det kan være at folk opplever det veldig ofte, så kan det være at folk nesten aldri opplever det, og så kan det være at du opplever det en gang i livet, og så opplever du det aldri igjen. Det vil si at du våkner helt opp, du er ute av stand til å røre på deg, men du våkner, du hører sånn som alt som er i rommet altså. Du er ikke i stand til å lage en minste lille pip, for å meddele deg liksom. Du kan ikke lage noen lyder eller noe som helst. Du aner ikke hvor lang tid det går, men i løpet av denne ikke-tiden kan du ha de mest livlige, livaktige og forferdelige hallusinasjoner som oppleves av at noe sitter på brystet ditt, så du ikke får puste, eller ut av noen kroppen-opplevelse. Du sover, men du er våken på en måte. Og så kan du liksom se for deg mye rart i rommet. Og det har jeg opplevd 3-4 ganger faktisk, og det er helt sjukt. Men den ekleste gangen jeg opplevde det, var når jeg bodde her i den leiligheten her, så jeg tipper det cirka 5 år siden. Jeg husker jeg våkner, og jeg liksom sanser hele rommet, det som er i rommet. Så alt virket sykt ekte, det virket så jævlig ekte. Men jeg sov. Jeg er ganske sikker på at jeg hadde øynene igjen i dette tilfellet, bare at jeg sov for meg hele rommet, ikke sant? Hvordan jeg lå da. Så jeg lå i senga, klarte ikke å bevege meg eller noe sånt. Og så husker jeg i drømmen at jeg enset liksom at jeg snudde hodet mitt, og at når jeg tittet bort mot veggen ut, mot gangen min, mot døra mi, så var det blodige fotspor på veggen. Og det var liksom, det var fotspor, basically noe som så ut som det var fra et dyr, blod over hele veggen. Så husker jeg at jeg liksom snudde meg så etter dette blodsporet da. Og så var det liksom rundt meg hele, rundt der jeg lå, og så opp på andre hjørnet. Og så når jeg ser opp i det hjørnet, så sitter det en jente oppe i taket, liksom. Akkurat oppe i taket, oppe i hjørnet, oppe i taket. Og det var hun der fra The Ring, liksom. Det lignet på hun fra The Ring. Så sitter der liksom svart, ekkelt hår og hvit i trynet og halleluja, ikke sant? Og når du da er sånn halvveis i søvnparalyse, så vet du ikke hva du skal gjøre. Og jeg husker veldig godt at jeg var helt sånn rastløs, liksom. Jeg prøvde å bevege på meg, jeg prøvde å skrike, ingenting funket, og hun satt bare der og så på meg. Og det er for meg en av de sykeste drømmene jeg har hatt. Jeg husker jeg var så livredd når jeg våkna. Jeg vet ikke hvor lenge det var, det var ikke peiling, men det føltes som en evighet. Og jeg husker bare at hun satt der, om hun kom mot meg eller ikke, det husker jeg ikke. Men så våkner jeg opp. Når jeg endelig liksom våkner opp og er ute av hele søvndriten, så husker jeg at jeg var så gjennomsvett, jeg var så våt, og jeg var faktisk litt nervøs, så jeg måtte liksom bare kikke rundt meg, så bare, er det fortsatt blodspor her, eller hva er det greiene her? Men det var det ikke, så det var jo heldigvis bare en drøm. Hadde det vært noe i virkeligheten, så tror jeg faktisk jeg hadde begynt å bli litt syk i huet. Men det som er litt komisk er at jeg har snakket om den drømmen her til en venninne, og hun har sagt at hun har drømt akkurat det lignende, vi snakket på det liksom, husker vi snakket om det, det er faktisk et halvt år siden, eller kanskje nærmere et år siden vi snakket om det, og bare, what the fuck, det har jeg også drømt, bare uten noe blodspor, at hun der The Ring-dama satt opp i hjørnet, opp på taket, jeg bare, what the fuck, det er faktisk ganske creepy når folk har ganske like lignende drømmer. Hvorfor man drømmer det, hakk i peiling eller ei. Dette var jo tidenes korteste drøm da, by the way, men jeg tenkte jeg skulle bare snakke litt om det med søvnparalyse også. Hvis dere opplevde det, så vil jeg egentlig at dere skal skrive historien deres nede i kommentarfeltet hvis dere orker da. Eller bare
kommentere om dere har hatt søvnparalyse eller ikke. Men uansett, folkens, det her var sånn kjempekort video om hva jeg hadde drømt. Jeg håper at dere ikke synes det ble alt for kort. Og uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen her. Hvis dere vil ha flere videoer av denne typen her, så er det bare å skrive ja. Vi snakker selvfølgelig igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt! I know my heart is a ghost town.